Så jeg vet ikke hvilken inngang jeg skal ha, hvor glad vi alle er på dine vegne, og jeg vet egentlig ikke hvor jeg skal begynne, men du står her, du må vise frem. Du har spilt Bundesliga, du kom etter 183 sekunder, så skårte du 1-0. Jeg tror jeg bør begynne ganske enkelt. Hva føler du nå? Nei, det skal være helt ærlig, så er det egentlig ikke så mye nå. Det er ikke helt gjør på meg, så egentlig så er jeg ganske rolig, skal være helt ærlig. Du virker som du er nesten mer rolig enn folk rundt deg for Dortmund. Når du skårte det tredje målet, så kom pressemannen løpende og begynte å prate om Aubameyang, som skårte tre mål her i 2013 med nummer 17 på ryggen. Ja, det er nok så sjukt, men altså, meg og faren, når vi bestemte oss for denne klubben, så bare så medlela i spillene, så kunne spille meg gjennom. Du ser det i dag, det er vanvittig høyt nivå. Du ser bare Jaden etter et par minutter for en perfekt passning, og ser du Hazard og Royce, det er gode spillere, for å si det sånn. Og så sier det kanskje noe om det laget du har valgt, andre målet du skårer. Da løper dere 2-1, og så legger den ball elegant bort til deg, Hazard. Det sier noe om laget. Ja, det er sant. Det er fint sånn, og sånn det skal være. Det første veien her, det er selvfølgelig litt spesielt å komme til en ny klubb og sånn, men det er helt vilt, og jeg føler meg allerede en del av laget, og det er god stemning, for å si det sånn.